jeg vil bli. Dropper utdanning fordi jeg vil nave. For det er jo lykken i mitt liv. På mitt lokale NAV-kontor så ventet jeg spent. Jeg traff en kvinnelig konsulent. Maria, Maria. Maria, Maria. Og Maria sa, hva vil du leve av? Hei, vil du jobbe på fabrikk? Eller i en skobutikk. Jeg vil nave. For det her, det eneste jeg vil. Det hele er så lett. Systemet er helt topp. Det er bare å sende meldekort. Ja, det er så lett å fylle ut en blankett. Hei, vi er flere enn du tror. Vi kan jobbe på kontor. Vi vil nave, så hver dag kan bli som en deilig feriedag. Hei, dette systemet er topp. Så si opp din gamle jobb, ut og nave, for du har